vann og vegetasjon. Livgivende elementer som er så viktige for byen vår, og som kan hjelpe oss til å møte utfordringene vi har foran oss. Ved å ta i bruk naturens egne løsninger i små og store prosjekter, forbereder vi oss på klimaendringene, samtidig som vi gjør Stavanger til en grønnere og triveligere by. Været blir varmere, villere og våtere. Og en viktig oppgave for oss som planlegger er å ta i bruk vannet som ressurs. Når vi bygger nytt i Stavanger, skal vi håndtere regnvannet i åpne løsninger, inspirert av naturen. Regnbed, renner, grønne tak og vegger. Det gir god vannhåndtering og gode omgivelser å bo og leve i. Naturbaserte løsninger handler faktisk om mer enn klimatilpasning. De kan også brukes for å forbedre levekår og fremme god helse. På Storhaug for eksempel planter vi 1000 trær som del av levekårsløftet. Noen langs veier og gater, andre i samspill med motiverte innbyggere som har fått og plantet 100 frukttrær i private hager. Vått er flott, og vann trenger ikke alltid å renne i rør. Åpne bekkeløp og vannspeil gir et rikere liv for alle arter, og mulighet for å håndtere mer ekstrem nedbør. Vi restaurerer derfor viktige bekkeløp i Stavanger, og ser etter muligheter for åpning av bekker som er lagt i rør. Eller så lager vi helt nye åpne bekkeløp, i stedet for å legge nye rør for regnvann. Det er naturbasert. Så, hva med den tettbygde byen? For å få inn de gode naturbaserte løsningene der også, og ikke bare i nye utbyggingsområder, gjelder det å smi mens jernet er varmt. Når tette flater, veier og plasser skal opparbeides, griper vi muligheten til å få inn både vannhåndtering og vegetasjon. Enten det er små byrom i sentrum eller hele gateløp der ny infrastruktur legges i bakken, er premisset å bevege oss fra grått til grønt. Den spennende reisen fra grått til grønt er altså i full gang. Vi har klimatilpassning øverst på agendaen, vi lærer hele veien, og vi tør stadig mer i arbeidet med naturbaserte løsninger. Målet vårt er at Stavanger skal være en attraktiv, bærekraftig og klimatilpasset by, nettopp fordi vi har latt naturens egne løsninger være med på å gjøre jobben.